Da tenkte jeg å snakke litt om den nyeste singelen til studieprosjektet mitt Portal of Zabulon. Singelen heter Humanity Nullified og kom nettopp ut på strømmetjenestene. Tenkte å snakke litt om instrumenter jeg har brukt, utstyr jeg har brukt, og litt om produksjonsprosessen. Da kan vi begynne med lydkortet. Da er det på mer eller mindre hele låta, så er det den her. Det er en Mackie Big Knob. Det er et lydkort i økonomisegmentet. Det har ikke verdens beste preamper, men det er veldig lite feinschmeckeri på den låta her uansett, så det er ikke så farlig om den ikke har verdens beste signal-støyforhold. Utenom en solo på låta, som min gode bandkompis fra I Little Sun, Rudi, har laget og spilt inn hjemme hos seg selv på en PRS bariton, så har jeg spilt inn de andre gitarene på den her. Det er en 7-strengs Ibanez. Den heter så mye som RGA 74-2 FM. Den duger mer enn nok til mitt bruk. Jeg er ikke noen supergitarist uansett, så det holder fint med en forholdsvis rimelig gitar til mitt bruk. Veldig fornøyd med den. Og så er det Neural DSP med Tosin Abasi-utgaven, som jeg bruker til vreng og en del effekter. Og jeg har skrudd meg inn til en egen lyd, som vi kommer til å gå gjennom litt senere. Bassen, det er spilt på den her. Også en Ibanez. Det er en Ibanez SR605, en 5-strengs aktiv bass. Jeg liker veldig godt den litt metalliske strengelyden i den, og den er lett og fin å spille på for folk som har sånne pølsefingre som meg. Veldig god bass, og jeg synes den låter veldig kult. Trommene har jeg delvis spilt inn selv og delvis programmert. Det som er spilt inn på et Roland elektronisk trommesett. Og så er det en trommeplugin som heter Addictive Drums 2, som står for selve trommelydene. Der har jeg skrudd meg inn til trommelyder som jeg synes låter kult selv. På de 4 andre Portal of Zabulon-låtene som ligger ute, så er det min gode venn og tidligere kollega Kjetil, som synger på 3 av de. Og på Leviathan så er det Espen Winter som har stått for vokalen. Men på den låta her så bestemte jeg meg for, ok, nå skal jeg prøve selv. Så all vokalen på låta er av meg, og det er sunget i den her sånn. Det er en Neumann TLM 102. En stormembran kondensatormic av et ganske beskjedent format. Koster litt mer enn noen av konkurrentene. Det er vel mest fordi det står Neumann på den. Ikke fordi den er så forbaska mye bedre. Jeg har registrert at en del folk på internett i hvert fall synes at den er litt spiss i toppen. Men jeg synes den låter helt utmerket, og jeg har fått ganske gode resultater med det jeg har gjort på den. Låta i seg selv, den har jeg egentlig skrevet for lenge siden, i 2005 eller noe sånt nå. Etter å ha kjøpt min første elgitar, en Epiphone Les Paul Gothic. Den henger der, det er den svarte, hvis dere kan se den. Og så i ettertid så har jeg laget et par remakes av den låta, prøvd å gjøre den litt mer moderne i formen ettersom ferdighetene mine har utviklet seg. Men aldri blitt helt fornøyd, men før jul 2023 så bestemte jeg meg for at ok, nå setter jeg meg ned, og så gjør jeg den helt ferdig, og resultatet er det som ligger på strømmetjenestene i dag. Da kan vi ta en titt på prosjektet i Pro Tools, så følg med! Sånn ser prosjektet ut i Pro Tools. Det her er hele låta i sin helhet. Litt senere på tidslinja så har jeg en liten bolk her. Det er bakgrunnsmusikk til noen teaser-videoer jeg har lagd og lagt ut på Instagram og Facebook. Jeg kan se bort fra det partiet der sånn. Det er det her som er låta. Når man jobber med mange spor, så blir det fort uoversiktlig hvis ikke man har en god måte å organisere det på. Pro Tools har, i likhet med mange andre lydverktøy, konseptet om folder tracks. Jeg bruker det til å gruppere de ulike instrumentkategoriene, så jeg har en folder med alle trommesporene, en med bassgitar, en med rytmegitarer, en med alle de andre gitarene, det vil si gitarsolo, litt sånne korte gitarmelodier og småplukk og detaljer. En folder med alle vokalsporene. En folder med virtuelle instrumenter, det vil si synter og sånt.
og så en folder med det jeg kaller for lydeffekter. I det tilfellet her så det litt loops og noen hits og litt krydder her og der. Så kan vi åpne trommefolderen og ta en litt nærmere titt på den. Jeg kommer ikke til å gå gjennom alt jeg har gjort av plugin-valg og parametre til plugin og sånn, men heller prate litt mer konseptuelt og kanskje ta opp noen plugins her og der og vise hva jeg har gjort. Som sagt tidligere så det Addictive Drums som står for selve trommelydene. I Addictive Drums så kan du rute hvert interne spor til et spor i Pro Tools, og så recorde det i Pro Tools og drive med tradisjonell prosessering der. Så jeg har et spor med kick, eller basstromme som det gjerne kalles på norsk, skarptromme, et spor med et skarptrommesample, 4 tammer, et spor med buzz, det alt ut fra Addictive Drums, summert ned til et stereospor. Jeg har et overhead-spor, som gjerne i tradisjonell forstand inneholder mye symboler. Jeg har et spor med rommikrofoner, som i ekte settinger gjerne plasseres et godt stykke unna trommesettet for å fange opp romakustikken. Så har jeg 2 juksespor hvor jeg har lagt på noen symbolstacks, som litt lydeffekter underveis i noen rytmer og sånt. Så kan vi ta oss og høre litt grann på det første verset med alle spor aktive. Og så bare trommene i isolasjon. Så kan vi ta en litt nærmere titt på basstromma. Jeg har gått for den litt kontroversielle sprette basketball mot asfalt-lyden på basstromma. Det ble vel popularisert av Pantera i sin tid. Noen liker det, noen liker det litt mindre. En ting sikkert, det kutter i hvert fall gjennom mixen. Det jo ofte vanlig å legge en del av energien i basstrommet sånn rundt 50-60 hertz-ish. Det liksom de frekvensene rundt der som du kjenner i kroppen. I tillegg har jeg gjennom litt eksperimentering funnet ut at det kan være fint å legge litt energi rundt 140-130 hertz i tillegg, for det føler jeg de frekvensene som treffer deg i mellomgulvet. Så det en del av det i basstrommet, sånn som jeg har valgt å mikse det også. En annen ting som verdt å merke seg her at jeg har satt opp en sidechain ut fra kicken. Kommer tilbake til hva jeg bruker den til. Så kan vi se på skarptrommesporet. En ting som fint med å bruke trommeplugins I stedet for å ta opp et akustisk sett, det at man slipper overhøring mellom de ulike mikrofonene. Tradisjonelt sett så vil det være ganske mye overhøring inn i skarptrommemikken, sånn som symboler som kommer inn i skarptrommemikken, og ikke minst hi-haten, som man gjerne sitter og krangler litt med I ettertid for å prøve å gjøre så lite markant som mulig. Det slipper man jo når man bruker plugins da. Så kan vi høre på skarptrommet I isolasjon. Sånn låter den. I tillegg så nevnte jeg at jeg har et skarptrommesample som ligger under. Det låter sånn her I isolasjon. Det bruker jeg egentlig for å gi skarptromma litt mer snert. Så hvis vi spiller av skarptromma uten den, så låter det sånn. Og med den ekstra snerten så låter det sånn her. Ganske subtilt, men det gir litt mer pang I skarptromma, litt mer smell. Så kan vi se på det buss-sporet som jeg nevnte. Der har jeg vel ruta noen ting inn fra Addictive Drums. Det låter sånn her uten noe prosessering på. Jeg hører nå at det ligger en del prosessering der, men det ut fra Addictive Drums, der jeg lagt på litt saturation og slikt internt I Addictive Drums.
I tillegg i Pro Tools så har jeg lagt på en del ting som gjør at det ender med å låte sånn her. Det låter litt sånn ødelagt, og det er det jeg liker med det. Jeg har det ganske lavt i mixen, mer eller mindre for å skitne til trommelyden litt. Så tar vi en titt på bassen. Der ser man at jeg har 2 bassspor. Det er en forholdsvis vanlig teknikk, i hvert fall i rock og hardrock og metal. Da spiller man inn bassen en gang, men man dupliserer sporet, og så setter man opp en equalizer på hver, som gjør at det ene sporet bare inneholder lavfrekvent, mens det andre sporet bare inneholder høyfrekvent. Tanken bak det er at da kan man prosessere lavfrekventen for seg og høyfrekventen for seg. Og måten jeg gjør det på er at jeg legger ganske mye kompresjon på lavfrekventen, sånn at det skal være en sånn jevn og fin, solid lavfrekvent, at bassen låter jevnt og fint gjennom hele låta. Og så legger jeg også på en del distortion på høyfrekventen, for å lage den litt mer chunky vrenglyden på bassgitar. Vi kan høre på bare lavfrekventen for seg. Og bare høyfrekventen for seg. Og begge to sammen. Og her kommer vi tilbake til den sidechainen jeg satt ut fra basstromma. Den bruker jeg her sånn for å dempe bassgitaren akkurat i det jeg slår på basstromma. Og tanken da er at for at de to ikke skal krangle om de lave frekvensene, så må de lave frekvensene være dempet i bassgitaren akkurat når basstromma slår, sånn at basstromma skal komme ordentlig gjennom i lydbildet der. Så da kan vi høre på bassgitaren og trommene samtidig, så kan du se at den multibåndskompressoren jeg har satt opp her jobber. Og resultatet er at de to ikke krangler om det frekvensområdet akkurat når basstromma slår. Da er det basstromma som vinner og kommer igjennom. Vi åpner rytmegitarfolderen og tar en titt på rytmegitarene. Der har jeg spilt inn gitarene 2 ganger. Noen tror at det holder å spille det inn en gang, og så bare duplisere sporet og gjøre noe mekk der for å få til sånn double tracking og veldig breie gitarer, men det går ikke. Hvis man skal ha breie gitarer, så er man nødt til å spille inn 2 ganger. Punktum finale. En ting jeg gjør her som er verdt å merke seg, det er at i utgangspunktet så er gitarene hardt panna, 100% høyre og 100% venstre, men jeg smalner de inn på verset. Og tanken bak det er å skape litt dynamikk mellom vers og refreng, sånn at når man kommer til refrenget, vil gitarene bli enda bredere og lydbildet litt større. Kan du høre på et lite parti her sånn, hvor vi går fra et vers til et refreng, så vil du høre at når vi kommer til refrenget, at gitarene blir litt bredere. Når det kommer til vrengen, så er det Neural DSP som står for den. Jeg har laget en egen preset som heter Espen Heavy Distortion. Jeg kjører ikke så alt for mye gain der egentlig. Jeg føler at hvis man mater på for mye med gain, så forsvinner det mye tonalitet i det, og en del transienter blir visket ut og sånt, så jeg kjører forholdsvis moderat med gain, men får allikevel en ganske aggressiv lyd ut av det. I tillegg så drev jeg eksperimentert litt med hvordan jeg kunne få en litt særegen karakter i lyden, og endte med en ganske simpel equalizer i forkant av distortion-pluginen. Og jeg boostet ganske mye, nesten 7,5 decibel, rundt 770 Hz, og det følte jeg
ga gitarene en ganske kul karakter. I tillegg så kjører jeg det samme multibåndskompresjontrikset på gitarene som jeg gjør på bassgitaren. Det vil si at lavfrekventen i gitarene blir dempet akkurat i det basstrommet slår, og det er for å hjelpe basstrommet gjennom lydbildet ytterligere. Så kommer vi til folderen med alle de andre gitarene. Der er det ikke så veldig mye hokus pokus. Det ligger litt effekter her og der, litt klang og delay og slikt. Vi kan ta en titt på den soloen som ligger litt senere i låta. Den er det min gode venn Rudi Jonsen som har lagd. Sporet Rudi spilte inn hjemme og sendte til meg, det låter sånn her. Jeg synes det i utgangspunktet låt veldig kult, men jeg følte det manglet noen harmonier og noe litt mer mat. Så det jeg gjorde der, det var at jeg brukte Melodyne, som er en pitchshifter-plugin, til først å legge det samme gitarsporet, bare pitchet ned en oktav. Så det låter sånn her alene. Så la jeg også på en del klang der, som du hører, for å få det til å låte veldig bredt og litt sånn langt unna. Sammen med Rudi sin hovedgitar så låter det sånn. Følte fortsatt at det manglet noen harmonier her og der. Jeg prøvde selv å legge en andre stemmegitar, men fikk det ikke helt til å låte sånn som jeg ville. Så gjorde jeg et annet triks, brukte Melodyne igjen, og lagde en falsk andre stemme ved å pitche opp den samme gitaren til Rudi, 7 halvtoner, og den låter sånn her alene. Sammen med Rudis hovedgitar pluss den oktavgitaren under, så blir det sånn her. Og resultatet der synes jeg funket veldig bra sammen i hele låta. Vi kan jo bare høre på det solopartiet. Så til rosinen i pølsa, vokalen. Der har jeg delt inn i ytterligere foldere under hovedfolderen. Der ligger det en folder for all vokalen som hører til versa, en folder med all refrengvokalen, og en folder med outro-vokalen. Da jeg begynte å lage vokal her, så hadde jeg først en tanke om at jeg skulle gjøre noe melodisk, noe litt sånn Alice in Chains-aktig. Prøvde meg på noen ulike melodier og tilnærminger, men fikk det liksom ikke helt til å funke. Og så tenkte jeg, shit, der skal jeg prøve første gang i mitt liv å legge noe growling da. Så jeg gikk for det, og gjorde noen testopptak, og synes egentlig det funket ganske greit. Så det var det ble gjennom hele låta. Når det gjelder teksten, så skrev jeg den litt sånn underveis. Skrev kanskje halve det første verset og sang inn det. Kom på noe mer vokallinjer til den siste halvdelen, og sånn gikk det liksom gjennom hele låta. Jeg er ikke noen store poet, så det er ikke store poesi i den låta her, men som de sier, perfect is the enemy of good enough, så jeg setter lav terskel til meg selv der. Jeg vil heller lage noe enn å bli stoppet av at jeg ikke synes det er bra nok. Vi kan ta en lytt på vokalen på verset.
Den låter sånn her I isolasjon. From our vantage point of soul, we are in control. Der, I tillegg til den vrengen jeg lager med min egen stemme, så ligger det en del saturation der. Det harmoniske overtoner. Og jeg har også barbert bort veldig mye lavfrekvent for å få den spisse lyden, og så vokalen ikke skal tråkke for mye ned I frekvensområdet til andre instrumenter. I tillegg så gjør jeg noe av det samme som jeg gjør på gitarene, differensierer mellom verset og refrenget, ved å gjøre refrenget litt større. Du vil høre at vokalen breier seg ut når man kommer til refrenget, og så føles det også som vokalen kommer et sted litt høyere fra rent fysisk. Vi kan høre overgangen mellom verset og refrenget her sånn, så vil du legge merke til det. Before a fall, creating your own demise. Så kan vi ta en liten titt på vers nummer 2. Der har jeg lagt på en liten effekt. Solution dissolves infestation, is eradication. But you... Der hørte vi fint at det ligger noen rare robotstemmer ute I venstre og høyre kanal, ganske bredt. Det en vocoder. Den låter sånn her I isolasjon. Det for å dytte låta enda litt mer I science fiction-retning, ved å ha noen roboteffekter her og der. Jeg synes det funket ganske bra. Litt krydder her og der. Det the name of the game. Så tar vi en liten titt på de virtuelle instrumentene. Der det jo best practice å rendre midien til audio. Av latskap så har ikke jeg giddet å gjort det. Der det, I de aller fleste tilfellene, så det den Expand som kommer med Pro Tools, som står for lydene, og så har jeg lagt min egen vri på det ved å legge på effekter. På refrenget så ligger det en melodi som I mangel av noen melodi I vokalen så ligger det en melodi på en syntlinje som på en måte antyder en melodi. Den låter sånn her alene. Så sammen med resten av musikken så blir det sånn her. Andre steder hvor jeg har lagt på litt krydder, det når man kommer til andre halvdel av andre refreng, det jeg kaller take-off. Her ønsket jeg at andre halvdel av andre refreng skulle løfte seg enda mer, så der ligger det ganske mye synter. Vi kan høre på de syntene I isolasjon. Så sammen med resten av spetakkelet så blir det sånn her. Lydeffektfolderen inneholder diverse spor med litt krydderier. Lagt på noen loops under noen partier. Den loopen som du ser markerer her nå, den gjennomgående på blant annet introen og refrenget, og litt senere rundt break-partiet litt senere I låta, og den låter sånn her I isolasjon. Det på en måte et element som skal bygge opp under det industrial tema I låta.
Har også lagt på noe synt-bass-aktige ting som jeg har lagt under sound effects-folderen. Vi kan høre på det partiet her, hvor det kommer inn en trans-bass. Det ting som hjelper låta til å føles litt mer syntetisk, eller i mangel på et bedre ord. Jeg har også i noen partier her lagt på et parti med en syntetisk shaker. Den høres ikke så veldig godt i seg selv totalt i mixen, men jeg synes den fungerer til å gi et inntrykk av at hjerterytmen til musikken øker på de partiene der den ligger da. Den låter sånn her i isolasjon. Så sammen med alt låter det sånn her. Ganske subtilt det også, men det hjelper til å få den estetikken på akkurat de partiene. Da kan vi ta en titt på masterkanalen. Bare så det er sagt med en gang, så ikke jeg noen erfaren masteringstekniker av noe slag. Så derfor tenkte jeg å bruke denne låta, som jo tross alt min egen, til å få litt mer erfaring med mastering. Hvis noen erfarne masteringsteknikere skulle slumpe til å se på den videoen her, så vil de sikkert rive seg i håret av en del ting jeg gjør, men det noe så. Verdt å merke seg at jeg har dempet volumet inn til masteren med minus 7,3 decibel. Det rett og slett fordi jeg har vært litt sleppent når jeg har satt game staging på de ulike kanalene her, så det endte med å komme litt hot inn på masteren. Annen ting som er verdt å merke seg at nå sitter jeg og masterer rett i det opprinnelige prosjektet. Det ikke alltid optimalt, for det ganske ressurskrevende, så man kan jo kanskje heller ta og bounce ut et stereospor av hele låta, importere det til et nytt prosjekt, og så gjøre masteringa der hvis man vil spare systemressurser. Først å merke seg her at jeg har en equalizer som tar bort en del bass. Det frekvenser som ikke har noe musikalsk nytte, bare skaper rumling og spiser opp headroom. Så har jeg en bump rundt 50 Hz, så har jeg en dynamisk node rundt 100 Hz som tar bort litt som jeg opplevde som grumsete lyd. Så har jeg en midscoop her rundt 712 Hz med ganske slak Q-faktor, og så barberer jeg bort litt diskant som jeg synes bare gjorde det spist. Etter den så har jeg en saturation plugin som skaper harmoniske overtoner for å gjøre lyden litt mer røff. Etter den igjen så har jeg en Steven Slate Fresh Air som gjør noe av det samme, men den har en ganske annen karakter, og så kjører jeg den ganske konservativt. Og jeg har en Soothe som skal adressere problematiske resonansfrekvenser, som jeg opplevde at det var litt grann av i det området her nede. Så da brukte jeg bare den preseten som rett og slett heter Less Ugga Mugga in the 155 area, og skrudde litt på parametrene for å få den til å gjøre det jeg ønsket meg. Etter Soothe så har vi en limiter, og dens hovedoppgave å øke det gjennomsnittlige lydnivået på låta. Og der har jeg sittet også skrudd litt på parametrene for å få den til å låte sånn som jeg vil, da primært få den til å spille på lag med musikken, sånn rent rytmisk, og da det ikke noe jeg har sittet og regnet meg frem til matematisk, men jeg brukte ørene og så skrudd meg frem til det jeg synes låt best. Når det kommer til strømmetjenestene så har de ofte en sånn, det de kaller for en target loudness, som de ønsker at man skal levere materialet sitt på, og hvis man leverer noe som høyere enn deres target loudness, så vil de ta og dempe det ned til sin target. Spotify sin target loudness, det minus 14 såkalte LUFS. LUFS står for Loudness Units Full Scale, og det en slags metrikk på integralet av det totale lydnivået i låta. Hvis jeg nå tar og spiller gjennom hele låta mi, så vil den integrere volumet gjennom hele låta, og jeg tror jeg havner på rundt minus 8,5, som igjen tilser at Spotify vil dempe det med en god del da.
Avslutningsvis så kan jeg også nevne at det ligger en god del saturation på både individuelle spor, på busser, og ikke minst på masteren, og i tillegg så bruker jeg den heat-funksjonen i Pro Tools, som skal liksom emulere hvordan en analog miksepult oppfører seg, og legge til litt harmoniske overtoner den også. Så alt i alt så ligger det ganske mye vreng på hele mixen, som tanken bak er å gjøre det litt mindre klinisk, og at det skal låte litt røft. Da håper jeg du synes det var litt interessant. Hvis du vil sjekke ut låta, så ligger den på strømmetjenestene. Jeg har lagt linker i videobeskrivelsen. Uansett, takk for at du så på.